intervaller. Fordi hvis vi ser på den figuren her, så ser vi at vi har en viss tyngde her, men vi ønsker å finne et intervall her som forteller hvor den ukjente P-en ligger hen, med en eller annen viss sannsynlighet. Right. Så hvordan beskriver vi et sånt intervall? Jo. Så vi ønsker, i stedet for å bare si tallet 0,88, så ønsker vi å ha med oss disse noen klassiske sikkerhetsmarginene. Hvis de sier 0,88 til det, så føler du deg ikke helt trygg, sant? Så hvis de sier 0,88 pluss minus 1, 0,1, så er det ganske stort sprang, sant? Enig? Det kan like godt være veldig sikkert, og det kan like godt være veldig usikkert. Hvis de sier 0,88 pluss minus 0,01, det vil si altså at den ligger mellom 0,87 og 0,99, ja, da føler du det litt tryggere. Og i hvert fall hvis de sier at ja, med sannsynlighet 95%. Så jeg ønsker å ha med sikkerhetsmargin for å fortelle litt om hvor usikkert denne estimatoren her er. Hva er variasjonen til denne estimatoren her, dersom vi hadde repetert forsøket veldig mange ganger. For da får du en spredning her, som jeg har vist, og denne spredningen ønsker vi å fange opp for å si noe om hvor godt dette punktestimatet her egentlig er. Så hvis vi har x bar her en plass, nå er det egentlig lille x bar da, men ok, så vil jeg ha altså pluss minus en eller annen buffer her. Ok. Et eller annet intervall. Her. Sånn her. Som sier noe om at, at sannsynligheten for at den ukjente ligger i det intervallet her, er for eksempel 95%. Og i det intervallet der, da har vi at vi kaller den, kaller den nedre grensa for least bound, altså LB som vi kaller det, og den der kaller vi for UB, for upper bound. Dette er lower bound. Og dette er upper bound. Ok. Den er avhengig av noen ting. Den er avhengig av hvor mange forsøksvariabler vi har, altså hvor mange vi valgte, om vi valgte 100 eller 1000 folk. Og så bruker vi å si hvilken parameter den skal den er et intervall for. Så P-en skriver vi fordi at det er den vi ønsker å ramme inn.